good to go. Kjetil Knudsen, ny kamp her i Spania allerede i morgen. Hva forventer du før den kampen? Nei, jeg håper og tror at vi ser progresjon fra den forrige kampen, som var en ok start. Et AGF-lag som er et fysisk lag, et direkte lag, kanskje litt overraskende. Så vi må stå opp i krigen, for det blir mye førsteballer og andre baller. Det blir en fysisk fotballkamp som vi må stå i, og så håper jeg at vi er god å få ned ball og er god å spille både over de, rundt de eller gjennom de. Så det blir en kamp som passer Bodø-Glimt. Ja. Vi er jo i en sesongoppkjøring og en prosess nå. Er det sånn, forventer du å se store forbedringer fra den kampen som var for uke siden allerede nå? Ja, jeg er jo... Sånn er jo jeg bygget. Jeg forventer egentlig å se store forbedringer hver dag. Så ja, jeg forventer i hvert fall at jeg ser progresjon fra den forrige kampen. Og så er det å innstille seg mentalt, og det er en annen kontekst. Det er en annen type motstander. Så det er alltid spennende, men det er en utrolig god læring for spillerne, det å forberede seg til nye motstandere og skjønne det at smartnessen i at vi er god og allikevel klarer å finne vår identitet. For den søker vi alltid uavhengig av motstander. Så forventer at vi tar steg hver eneste dag. Hvordan har nivået på trening vært de siste dagene? Jo da, altså, jeg er jo laget litt sånn at jeg alltid vil ha mer og bedre og høyere kvalitet. Vi må bruke litt tid på nye spillere og komme inn både i forhold til å ta intensitet og forstå prinsippene våre. Så jeg personlig kunne jo alltid tenkt meg at vi var enda lenger fremme. Kvaliteten i spillet i dag vil jeg ha på et enda høyere nivå, men vi er der vi er. Vi jobber beinhardt for å få kvaliteten opp hele veien her. Og vi har ikke kommet sånn at det er fortsatt tid til å finne de forbedringene og enda fortsatt bli bedre? Ja, det er det fine i livet og i fotball, at vi kan bli litt bedre hver dag. Og hvis vi søker det og får spillerne i den fysiske forfatningen vi ønsker, så... Jeg er optimist, jeg. Men det er å bli litt bedre hver dag. Hva kan folk som skal se kampen på Direktesport i morgen forvente å få se av Bodø-Glimt? Først og fremst håper jeg at de får se en kamp der sendingen er ok. Det hadde sikkert vært hyggelig for de som ønsker å se kampen. Så håper jeg at vi ser et Bodø-Glimt i fremgang mot en annen motstander enn det vi møtte sist. Noe likheter, men hvordan håndterer vi en fysisk motstander og ser vi fremgang i forhold til det som er det viktigste for oss akkurat for øyeblikket? Det er kraft og intensitet. Så det håper jeg at vi får se. Og så håper jeg at vi får se flere offensive tilløp og mer sjanser fra Bodø-Glimt. Vi gleder oss til kamp. Lykke til. Lige så.